I denne leksjonen skal vi begynne å se på andregradsfunksjoner. Og i dag skal vi se på hvordan vi kan tegne en andregradsfunksjon, både på papir og i GeoGebra. En andregradsfunksjon det er, som vi ser her, en funksjon som inneholder en x med en andre, som inneholder en x i annen. Da får vi det vi kaller en andregradsfunksjon. Tidligere har vi jobbet med rette linjer. Der hadde vi uttrykket ax pluss b. Nå ser vi at vi har fått på en x i annen her i tillegg. Og når hvis vi tegner en sånn graf, som vi ser tre eksempler på under her, så får vi en graf som har formen til en parabel. Og vi kan se at parabelen har en bunn eller en topp. Det kommer an på hvordan funksjonsuttrykket ser ut. Vi ser at hvis andregradsleddet er positivt, så får parabelen en bunn. Og hvis andregradsuttrykket er negativt, så får parabelen en topp. Det med bunner og topper, det skal vi jobbe litt med i neste leksjon. Men nå skal vi se på et eksempel på hvordan vi kan tegne en andregradsfunksjon. Vi har følgende andregradsfunksjon. F av x er lik x i annen minus 4x pluss 3. Og den grafen skal vi tegne i et koordinatsystem. Når vi skal tegne en graf på papir, så må vi lage en verditabell først. Det husker dere kanskje. Da må vi velge ut x-verdier, og så må vi regne ut de y-verdiene, eller verdiene for f, som passer til. Når vi skal lage en verditabell for en andregradsfunksjon, så må vi ha mange punkter. Det er fordi at når grafen er en bue, må vi ha mange punkter for å få tegnet en så fin graf som mulig. Så det holder ikke med bare to eller tre punkter, sånn som vi har holdt på med før. Nå må vi ha flere. Når vi skal lage verditabell til andregradsfunksjonen som er nevnt her, så kan vi velge oss følgende x-verdier. Her har jeg valgt ut x lik 0 og 1 og 2, 3 og 4. Og da må vi regne ut de tilsvarende y-verdiene for hver av de x-verdiene. Og jeg har skrevet opp regnestykkene her. Når x er 0, så setter vi 0 i stedet for x, som vi har i funksjonsuttrykket her. Så da blir det 0 i annen minus 4 ganger 0 i stedet for x pluss 3. Og 0 i annen er 0, 4 ganger 0 er 0, så da står vi igjen med svaret 3 her. Så fyller vi det ut i tabellen under. Den neste x-verdien vi hadde valgt, det var 1. Så da blir regnestykket 1 i annen minus 4 ganger 1 pluss 3. Og 1 i annen, det er 1. Og her får vi 4 ganger 1 minus 4 ganger 1, det er minus 4. Så her har vi 1 minus 4 pluss 3, og det blir 0. Og sånn fortsetter vi for alle x-verdiene, regner ut de tilsvarende f- eller y-verdiene, og fyller inn i tabellen vår. Da er vi klare til å tegne funksjonen. Da må vi finne fram penn og papir og tegne et koordinatsystem. Og da ser vi at x-aksen kan starte på 0 og gå til 4, eller kan starte litt før 0 og slutte litt etter 4. Og y-aksen ser vi, den laveste verdien vi skal tegne inn er minus 1, så vi må ned på minussida på y-aksen også. Og så må vi ha 3 maksverdien her, så vi må i hvert fall ha med 3 også på y-aksen. Nå kan ikke jeg bruke penn og papir her på PC-en min, men jeg skal vise dere hvordan dere gjør det i ved hjelp av GeoGebra.
Da gjør vi sånn som vi alltid pleier når vi skal tegne en graf. Vi merker av punktene først. Og det på første punktet, det var 0 på x og 3 på y. Da krysser vi av det. Og det andre punktet, det var 1 på x og 0 på y. Da merker vi av det. Så var det 2 på x og minus 1 på y. Det finner vi der. Og så var det 3 på x og 0 på y. Og det siste punktet var 4 på x og 3 på y. Da har vi fått tegnet inn de punktene i koordinatsystemet. Når vi nå skal tegne en strek mellom punktene her, så skal vi ikke bruke linjal. Når vi tegner rette linjer, så pleier vi å ha lagt linjalen langs etter punktene og trekke streken. Men her skal streken bli en glatt og jevn kurve. Da kan vi ikke bruke linjal. Da tegner vi på frihånd. Da tegner vi en strek mellom alle punktene, slik at vi får en fin og glatt bue. Det får ikke jeg til her. Men det jeg skal vise dere nå, det er hvordan vi kan regne ut denne verditabellen i GeoGebra, og hvordan vi kan tegne grafen i GeoGebra. Jeg tar bort de punktene jeg har skrevet inn her først, slik at vi kan begynne på nytt. Sånn. Nå har jo vi regnet ut verditabellen her for hånd. Og det er fint, men noen ganger kan vi være usikre på om vi har gjort det riktig, eller noen ganger har vi det travelt og trenger å gjøre det fort. Da kan vi få GeoGebra til å hjelpe oss med det. Når vi åpner GeoGebra, så skal vi da bruke den regnearkfunksjonen som finnes i GeoGebra. Så da må vi finne fram regnearket. Og det finner vi ved å trykke på vis og velge regneark. Da får vi opp, nå har jeg skrevet noe her som jeg skal ta bort. Da får vi opp et lite vindu med regneark her. Nå skal vi da prøve å få GeoGebra til å regne ut y-verdier for oss. Men det vi må gjøre først da, er at vi må skrive inn den funksjonen som vi jobber med. Den skriver vi inn sånn som vi pleier. Da skriver vi inn f av x er lik, og funksjonsuttrykket det var x i annen minus 4x pluss 3. Så trykker vi på enter, så ser vi at GeoGebra tegner grafen for oss også. Men nå skulle vi ha verditabellen, og den får vi ikke her sånn umiddelbart. Det vi kan gjøre da, er at vi kan bruke regnearket her, og så bruker jeg i A-kolonna, så skriver jeg inn de x-verdiene jeg har valgt meg. X-verdiene jeg valgte i stad, det var 0, 1, 2, 3 og 4. Og så skal vi bruke vanlig regnearkfunksjon til å få GeoGebra til å regne ut y-verdiene for oss. Og da skriver jeg her, nå heter jo den funksjonen vår heter jo f med x i parentes. Men hvis jeg nå skriver i stedet for f, og så klikker jeg på den f, og så tar vi den ruta, nei, jeg må ta det bort, jeg må gjøre det på nytt. F, og så skriver jeg a1 i parentes i stedet. Det gjør jeg fordi at i rute A1 står det første tallet som vi skal regne ut y-verdien til. Og når jeg trykker enter da, så ser vi at da kommer 3. Og det var jo det vi regnet ut i sted. Da kan vi markere cella her, ta tak i den lille firkanta blå boksen og kopiere formelen nedover. Da ser vi at da regner GeoGebra ut alle de y-verdiene som vi så i sted, som vi regnet ut i sted. Da kan vi bruke de verdiene her til å tegne grafen på et papir. Eller vi kan jobbe videre med grafen som er tegnet i GeoGebra her. Det skal vi gjøre i neste delkapittel når vi kommer til toppunkt og nullpunkt. Da skal vi jobbe mer med den grafen i GeoGebra. Da håper jeg i hvert fall at dere får til å tegne en andregradsfunksjon. Det viktigste
Det vi må huske på da, altså, det at vi må lage en verditabell, der vi velger oss x-verdier, regner ut de tilhørende y-verdiene, og så putter vi inn de punktene i et koordinatsystem og trekker en glatt linje uten å bruke linjal. Lykke til!